Velkommen skal dere være til nok en ny episode av meg som utfordrer YouTube Norge i Rocket League. Fordi jeg er den beste her til lands. Jeg legger lista høyere og høyere og høyere for hver episode. Vi går hardt ut. Dennis, easy match, null stress. Og i dag tar vi for oss en skikkelig veteran. Jonas, jeg liker deg ekstremt godt. Men nå må vi legge bort vennskapet og spille tre matcher for å avgjøre hvem som er høvdingen her på Rocket League. Jonas Lihaug Fredriksen, bedre kjent som Bye Bye Back in the Old Days, så kjent som Jonas Lihaug, så igjen kjent som Bye Bye og Huggen, er en alle tiders kar. Masse livsknist, selvironi, humor, you name it, han har alt. Har tonnevis med kvaliteter, en kar der umulig å mislike, bjuder alltid på med masse content og tar seg selv så latterlig lite høytidelig. Det er kanskje derfor vi alle elsker han, og kanskje også derfor han tok det store steget inn i NRK og ble værende der så lenge han egentlig ville. Alle kanaler han har vært en del av har blitt en stor suksess. Han lengter fremdeles etter å være en del av en kanal øyeblikkene bikker 100 000. Så det jeg anbefaler alle å gjøre nå er å gå inn på Bye Bye Huggen, abonnere og ikke minst sjekke ut hans nye kanal og Jonas Lihaug. Mannen har utallige talenter, slik som å drikke tiss og si hvem det tilhører. Men kan han trille ball med biler? Det, mine damer og herrer, gjenstår å se. Jonas Lihaug er min motstander i dag. Hei Jonas. Hei Randi Dulleodden, Randi Liodden. Rocket League, som vi skal spille i dag. Og erfaringene dine derfra, Jonas, er de store? De er gamle, de er veldig, veldig gamle. Faktisk, da jeg fikk vite at jeg fikk lov til å spille mot keiseren selv, altså deg, så ringte jeg min gode kumpan Henrik Aka Hildre, og vi skulle ta opp litt Bye Bye Huggen-videoer, og så tok vi oss opp en Rocket League-video. Jeg er litt fryktig dytende for min del. Jeg har gått veldig hardt ut. Jeg har lagt lista høyt for meg selv. Spiller med en Skyrim. Folk har hatet på det. Så jeg tror kanskje at det blir jevnt i dag, for jeg føler at vi kanskje er på litt samme nivå. Ja, men vet du hva? Hvis du skal ha Skyrim, de sier jo... Jeg vet ikke hvor sant det er, da, men kanskje jeg skal ta en køddete bil jeg også, da. Ja, den er fin. Altså, det er ditt valg. Ja, ja. Jeg er dum som kjører Skyrim. Ja, ikke sant? Det her er bilen som startet alt for meg. Men jeg tror at jeg er på et så labert nivå at det har ikke noe å si uansett, ass. Fordi greia nå, Jonas, er at vi skal spille en 3v3. 3v3? Nei, tulla 1v1. Sorry, jeg kan ikke min egen serie engang. Det er best av tre, og hvis det har seg slik at vi skal ha en finale på slutten, så skal det være i moden med power-ups. Ok, måtte den beste mannen vinne en virtuell handshake for å starte det hele av? Ja, virtuell handshake, akseptert og gjengjeldt. Ok, lykke til, Jonas! Åh, lykke til! Jeg aner ikke hvordan nivået er utad i YouTube-Norge. Oi. Men jeg tror jeg skal starte det her litt defensivt. Oi, det var dumt da. Sitter den da? Den sitter, Jonas! Nei, fader, jeg surrer, ass! Åh, maka med kjækene, det her blir jævlig. Åh, wow. Ok, jeg venter på kickoffen. Nei, det er ikke jeg. Ok. Mind games. Ok, ja, men det var litt sneaky av meg da, luretriks. Det er bra da. Ja. Men har du sett videoer for å lære, liksom? Ja, jeg ser på pros om det. Men jeg er jo på langt nær, ingen pro. Hva synes du om den pro-moven der da? Der, ja. Ok. Oi, det her var ikke pro-play. Jo, da, det var det! Åh, fy faen, du kan peise på der. Oi, den er god. Den går jo inn, den. Oi. Nei! Jeg hadde ikke med boost. Forhold deg rolig nå, Jonas. Ikke fuck opp denne once in a lifetime-sjansen. For da kunne jeg bare prøvd å peise på og havne inn. Det er så lett å fuck opp det der. Men du har jo faktisk scoret mens jeg har prøvd å forsvare, hvis du skjønner. Altså... Ja, sånn, ja, men... Mine mål er å sneaky og flaks. Ja, men det er jo en del av gamen. Nei, du denier meg boosten. Der er du god, vet du. Nei, du fikk jo boosten, du. Åja, det gjorde jeg. Åja, jeg denier deg boosten, så bra. Så denier jeg den der også. Nei, jeg tror jeg er kjørt nå. Nei, heldigvis ikke! Nå er du kjørt.
Ja, er det? Og så tar du boosten igjen! Nei! Åh! Jonas! Der! Fysøren. Der er du god! Boost denial lønte seg der, ass! Der visste jeg jo at du ikke kunne ta meg igjen. Ja. For det er det som er gærent, eller vanskelig med envids. Altså, det er jo ikke noe å falle tilbake på. Du har ingen teammates som du kan herje med. Nei! Nei. Ok. Er det mulig? Jeg hørte at jeg ble konsentrert fordi jeg holdt kjeft. Men det som er så nydelig med Rocket League er at ingenting er avgjort. Jeg kan få tre mål til at utligningene kan komme i hopetall. Oi, Sony! Au! Du er bare frekk, liten fisegutt. Nei! Herregud, så stressende det spillet her. Ja, det er det. Oi, den går inn. Den er perfekt. Fløtte! Den er perfekt. Wow. Ja da! Ny taktikk. Bumpe litt i feite bilen din. Ja, den A-team-bilen der klarte ikke å hamle opp med det insektet du er, for å si det sånn. So far så er det jevnt, akkurat som predicted. Ah, så har du boost. Nei. Hjem. Ja, for det problemet mitt på Rocket League hovedsakelig er at jeg overcommitter for mye. Sånn som nå! Sånn som nå! Nå! Ja! For en save! Den går inn. Neida. Åh, deilig! Jeg tror ikke vi kan forsvare, liksom. Åh, fy fader! Åh. Nei. Boom! Frekkeste! Oi, takk det var Jonas! Jo veldig dumt, da! Takk det var jo Jonas! Veldig dumt! Jeg prøver å gjøre så godt jeg kan, jeg. Litt sprenging er lov. Ja, det er oi. Lov, ja. Hva skjer borti hjørnet der? Å, her burde jeg gjort noe aerial shit, men jeg kan nei! Ikke det. Nei! Ja, det holder veldig. Kan det bli overtime på den matchen her, da? Nei! Kjør! Rekker vi den, da? Åh, perfekt! Wow, for en vinkling! For en fuckings vinkling! Nei. Åh, nei, han er der! Men jeg har ikke tid, for vi må finne skjegget. Jeg har ikke tid. Nei! Går det inn? Nei! GG, for en start! Åh, så beskrevet det var. Det er jo helt forferdelig å tape mot skrevet. Men du får sjanse til å gjøre opp for deg. Det var tross alt bare første matchen. Jo, men jeg sa det. Da er det exit, og så skal jeg bytte bil. Hvis du skal vinne over meg, da skal ikke jeg ha noen unnskyldning. Nei, ok, greit. Men da holder jeg meg til skarabben min fremdeles. Det er en som prøver veldig hardt, og en som ikke prøver i det hele tatt. Det her bildet her av de to bilene. Vi får se hvem som lykkes. Åh, kjør da. Og den her var svær, var det ikke det? Nei! Jonas Lihaug! Det er så piss! Oi. Og jeg fikk mye klager for kamerasettings siste video. Det er nå endret på, folkens. Håper ikke dere får... Nei! Fokuserer eller, Jonas? Ja, fy fader, Ulland. Jeg er ikke noe dribler, for å si det sånn. Nei, men det er ikke jeg heller, så det går helt fint. Å, se på Aerial Maestro. Ja, jeg prøvde. Det er lov. Det må være ett forsøk på det, i hvert fall, føler jeg. Er du en som spiller Rocket League med hele kroppen din? Ja, jeg kjenner sånn ut, i hvert fall. Ja. Fordi jeg pakker meg sliten. Wow, det er jeg bare å drive med! Jeg føler meg bare litt av dyste til Aerial. Nei, jeg bommer jeg også! Kontering? Yes! Den her er vesentlig mindre skåringsteft over. Overcommit! Nei, nå gjorde jeg det igjen! Det er så dårlig! Er litt av brems og litt av rull inn mot venstre.
Jeg føler at det er en kamp om liv og død akkurat nå. Åh, nei! Oi. Åh, nei, jeg mistet ballviewen min. Nå skjønner jeg ikke hva du gjør, Jonas. Nei, ikke jeg. Nei! Jeg følte det sånn at jeg prøvde å beskytte ballen på vei mot ballen, vet du, liksom. My precious! Å, herre. Så da spurte jeg, kan du være... Der, ja! Trener min! Åh! Ok, ok. Åh. En siste kontering. Åh! Nei! Der dreit jeg meg ut. Her er det bare å la tikke og gå. Her er det ballen tikke og... Nei! Det der er så viktig! Åh, jeg er så svett! Jeg er ekstra nervøs nå, jeg. Ja, jeg også. Du skal ikke få kickoff goal denne gangen. Det var et godt forsøk, føler jeg. Ja, det var det. Patience is key. Nei! Nei! Nei, nei, nei. Oi, oi, oi! Han er kjapp! På å kunne skyte igjen han skarabben, ass. Ja, skarab power. Oi, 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 oi! Svarte svinger der! Det er... Ja, det er litt aerial. Det er bittelitt. Jeg løfter meg fra bakken. Ja, dette er nitriste greier. Ja, men det... Oi! Hva i helvete?! Jeg hadde jo ikke boost til å komme meg tilbake, eller? Ok, greit. Det er alltid håp, Jonas. Ja, vi får se på det. Nei! Åh, jeg elsker power-ups. Oh! Nei! Hva er det der for noen James Bond-redning? Det var litt av sugekopp, vet du. Åh, så hadde ja, bokshandsken nær. Ja, jeg måtte ta den. Jeg ville egentlig bruke den som et angrep. Oi! Åh, nei! Nei! Herregud, ass! Ja, altså, det er jo fremdeles mye igjen av matchen. Det er det. Det er det, men jeg trenger å begynne å score snart. Oi! For det er Rudi som går igjen! Oi, da ga du ikke spikes nå? Nei, jeg hadde ikke spikes. Jeg bare førte den som en ekte spiller. Nei! Gud bedre. Nå er det mye jobb å gjøre. Ja, tre mål, det er mulig. 2-9 på klokka. Ja, alt er mulig, alt er mulig. Jeg må bare begynne å få litt av det. Sander Dale-flaks! Det er dette. Det må jo gå. Jeg har ikke! Nei, nei, nei. Det er faktisk gå. Ja, det her kan faktisk gå, og det er... Nei, not on my watch. Nei! Åja, jeg trekkes mot den, ja. Jeg trodde den skulle trekkes mot meg, ja. Boom! Oh, nei! Fy faen, ja, men det kunne jo nesten ikke blitt hjemme, da. For et oppgjør. Din første halvdel av denne runden der var din, andre halvdel var min. Men overall vinner, Dulle. Come at me, YouTube, come at me! Fy faen. Jeg skal begynne å game Rocket League igjen. Jeg skal lære meg noe shit, så skal jeg komme tilbake og fucking smøre trynet ditt utover Rocket League-asfalten. Jeg er alltid åpen for en rematch. Tross tap overall for Jonas sin del, så tar han over ledelsen på tabellsystemet. Dennis flytter seg en plass ned. Det er jo tross alt ikke så mange flere som har vært med. Det er minus én på målforskjell, og resultatet tap, det er ganske hardt, altså. Det var jevne matcher. Vi hadde det moro som alltid, og det viktigste for min del er at jeg fremdeles er ubeseiret. Så vi kan holde det jeg går an. Jeg lever opp til det jeg har sagt, og enn så lenge så ser ting bra ut. Men tusen hjertelig takk som gjestet kanalen og tok imot utfordringen, Jonas.
Bare hyggelig. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk komme på besøk. Husk, folkens, abonner på Jonas, enten om det er på Bye Bye Huggen eller på Jonas Lihaug Fredriksen-kanalen. Ja. Tusen hjertelig takk for det. Det er veldig, veldig hyggelig. Det er veldig rart å være ute i det frie YouTube-landskapet. Ja, velkommen tilbake. Du er i jungelen igjen nå. Som å hoppe 5 år tilbake. Det er deilig, deilig, deilig. Verden er i balanse. Så tusen hjertelig takk for oppgjøret, og til dere der hjemme, hvem skal jeg utfordre neste gang? Legg igjen en kommentar, og så snakkes vi da. Toodles. Toodles? Har det blitt en ting du har begynt å si? Hater du på Toodles? Det er dritkoselig. Jeg har ikke merket det før.